Ja, dette er jo graven til faren min da. Men han ligger jo egentlig ikke her, så graven hans her, den er jo tom. Da ingen spurt i dag forsvant langs en ukjent vei fra fortvilelse og mørke, hvor ble det av deg? Jeg heter Trond, og jeg har aldri begravet faren min Trygve. Han var jo liksom en idrettsmann til beina. Han var jo, for det første så var han jo en sånn slags fotballhelt med 11 år på A-laget til Vålerenga. Han var kaptein i mange år. Men samtidig så drev han, var han en skiløper. Han var skiløper ved siden av og løp orientering. For han var faren min, samtidig så var vi gode venner altså. Og han var jo utrolig til å... Jeg synes han var tuksa av meg altså. Jeg gikk ikke for lut og kaldt vann, for å si det sånn. Han var en utrolig fyr til å følge opp, og så var han en entusiast. Og det var ikke minst i forhold til idrett og sånn. Så, nei, jeg er kjempeglad i faren min. Men det er litt rart. Det er rart at han som ikke skulle dukke opp eller bli funnet på et eller annet tidspunkt. Jeg kan grine. Jeg kan tvi, men jeg velger aller innerst å tro at du fant et sted å hvile, at du fikk fred der du dro. Det var en historie som skjedde 1990. Mutteren hadde døde 3 år før. Han begynte ganske fort å bli sånn smådement. Rota og surra innmari, klarte seg liksom ikke helt på egen hånd. Den sommeren som han ble borte, så hadde vi vært på fjellet med, på hytta, en 14 dagers tid. Så avtalen var da at etter at vi hadde vært på fjellet, så skulle han på diakonhjemmet en uke, på sånn kartleggingsopphold for å se hvor han egentlig stod til med demens og de greiene. Og vi skulle da en uke i Spania på ferie. Og så ringte jeg hjem dagen etter vi hadde kommet til Spania, eller vi ringte til diakonen hjem, og da var alt i orden, liksom. Og så ringte jeg andre dagen hvor de var der nede, og da sa de at nei, han hadde bare vært ute i haven her, da, sammen med noen andre dementpasienter og en sykepleier. Og så lufta seg litt, og så når de skulle inn, så hadde... De andre gått inn, og så hadde han sagt at jeg bare blir litt i hagen her litt lenger. Ja, så kom hun aldri inn, liksom. Og det er det siste de hadde sett den. Så dro jeg hjem da, med en gang fra Spania. Og så ble det satt i gang et litt større søk. Halvannen eller 2 dager, vel. Men det fant jo ingen. Og det var liksom det. Det var mange år jeg tenkte utrolig mye på det. Og hver gang det sto et eller annet i avisa om at det var funnet et eller annet person og sånn, så var jeg jo frem på og ringte til politiet og liksom minte på at han lå i deres savneregistret der. I denne saken så har det jo drivet og lurt og lurt da. Du kan jo liksom anta ting og tenke at kanskje han må jo på en måte ha gått ut i skaven og dette om å ligge et eller annet sted, har jeg tenkt. Samtidig så er det er så rart at han da ikke har blitt funnet. Jeg skulle gjerne holdt ruta, sagt takk og et siste farvel, for alt vi hadde sammen, for huset blei til kveld. Og når jeg søker stillhet i skam, kan jeg kjenne at du er. Jeg har jo drevet og båret litt på en sånn litt sånn sorgfølelse i forhold til at jeg liksom aldri fikk avsluttet med en, liksom tatt farvel og på en måte ja, noe som kanskje er mer normalt da, i en sånn dødsprosess når foreldre dør og sånn. Så det er vel et eller annet der.
som jeg aldri har helt fått svar på.